Hallo alle sammen! Epic Appaya her! I forrige episode så fikk vi en litt sånn nye personer i min perfekte bygning og sånt. Large game skal jeg... vet du hva det skal jeg gjøre? Han her nå tror jeg kan gjøre deg. Specialist. Tech and learn, ok, greit. Kanskje jeg skal... Patrick Oliver, han er veldig god på sånn game design course, programming course, skal jeg sende han på. Jeg sitter og holder på ennå. Vi tar medium boost til G3. Tiden begynner å fly ennå, eller 17 år. Jeg prøver å få han opp i 500, for da får jeg gjort litt sånn spesialtrening med han. Jeg vil også at du skal få lov å trene litt. Du også er veldig god der nå, så du skal få det kurset. Jeg vil også trene det. Jeg vil ha litt bedre gaming design. Det er viktig. Få litt opp ting hos folk. Her var det forrige spillet ferdig utgitt. Greit, vi ser hvordan går det med G3 med oss i år. Vi har Fire Super Awesome og Racing Sim. To spill som gjorde det. Et av dem gjorde det fantastisk. Et av dem gjorde det sånn, ja, greit. 312.000. Nå begynner jeg å tulle. Jeg vil bare se, Ok, han har nettopp kommet inn, han trenger ikke ferie. Jeg vil bare ha dem ansettet. Hvor mye var det du fikk på? Ok, han trenger litt mer, så jeg kan sende ham på en code her med deg. Kom igjen, code gem. Ja da, det er greit, det er bare... Få opp teknologien din litt til. Tre til med teknologi. Ja da, han er på... Yes. Da kan jeg gi han spesial noe sånn boost-greie. Jeg kan booste han! Jeg skal bare sjekke med disse. Ingen av deg. Ok, greit. Nå er det ingen som trenger ferie. Da vet du, skal vi lage en sequel. Borg faller. Wow. Racing Sim. Jo, det var det også, så gjorde det sånn veldig bra. Borg faller skal få være nytt. Det blir large denne gangen. Borget som sto. Borget som sto skal være det beste spillet ever. Vi bruker Superfire. Og dette her nå skal være... Nå skal vi ha med mus. Altså, vi skal ha med en mus med i spillet. Altså, vi skal bruke PC-mus. Og vi tar vekk gamepad. Det trenger vi. Vi skal ha PC-mus. Ja, PC-mus. Det er det vi skal ha. Jeg tror kanskje vi skal... Jeg tror han Eric Lindsay skal få lov å prøve seg her nå. Han Caesar Crawford er blitt en av de beste i design, så jeg skal ikke bruke han enda. Fordi nå er det large games. Det jeg har laget før er medium games. Dette her nå er large games. Det er det største spillet jeg kan lage. Jeg tror man kan lage Sega. Ja, man kan lage en spillmaskin. Det er det beste. Så da gjør vi det rett og slett bare sånn. Nå ble det kanskje litt likheter akkurat der med de to siste spillene, maybe. Jeg tror kanskje jeg gjorde en liten feil nå. For hvis vi ser på game history. Så det forrige vi lagde var et fantasy RPG adventure. Nå er det igjen RPG adventure. Jeg vet ikke om det er så bra, men jeg får håpe det er bra. Jeg får ta ned level design, Artificial Intelligence skal være litt grann bedre. Oliver gjør en veldig bra jobb. Oi! Empire har det veldig slitsom. Jeg tror kanskje jeg har gjort en veldig dårlig ting her nå. Skal vi se, han kan ta over da, for dialog. Skal en Lindsay ta hva han feier på dialog?
Men da får jeg en Lindsay veldig mye å gjøre. Men hvis vi setter en Patrick Oliver over på den. Gå litt ned på den. Dette skal rett og slett bare fortelle en historie, så... Jeg får håpe at det går bra. Jeg kommer ikke til å satse sånn super stort, men... På grunn av... Oi! De to siste spillene mine har vært veldig like. Noe som er veldig dumt. Men det er en stund siden det forrige spillet kom ut da, så... Og dette er nå en oppfølger til et annet spill. Så det har egentlig ikke så mye å si, egentlig, håper jeg. World Design. Jeremy Soto skal få lov til World Design. Caesar Crawford, du kan ta grafikken. Og så lyd. Det er noe som må ta lyd, men... Nei, Johan Chen. Nei, du har ikke bra nok teknologi til jo. Ta den. Farmer, ta den. Det er jo farmer. Good job. Skal vi se da. Vi kan ha litt... Kanskje litt ned på lyden. Litt ned på grafikk, og så litt opp med world design. Ikke mye forandringer, det er derfor jeg tror dette her kan gå dårlig. Men jeg får i hvert fall veldig, veldig, veldig mye bedre da. Jeg får bedre spillet kjempe mye. Og det er jo det egentlig det jeg skal nå da, bare sånn, se hvordan dette går. Hvis dette her går dårlig, så må jeg bare lage et nytt spill med en gang. Skal vi se, jeg skal bare bli kvitt alle bugs. Ingen bugs jeg får lov å være i spillet. Kom igjen, ingen bugs. Fjern alt med bugs. Yes! To nye rekorder, det er jo kanonrekorder. Greit, jeg skal bare sende disse på ferie. Wow, det går faktisk bra! Det går faktisk veldig bra! Ja! Jeg var redd! For første gang så var jeg redd for spillet mitt. Men dette går jo fantastisk. Oi, oi, jeg får jo bare 9 her da. 9, ja! Oh my gosh, jeg var sånn... Hjertet mitt sto og pumpet så bare det nå. Jeg var jo livredd det nå, at det skulle gå dårlig. Skal vi ha 3D grafikk versjon 4, Moral Roll Choices, tar vi. Men ja da, jeg skal... Mye forbedring, bare oi oi oi, se hvor mye vi tjener. Oi oi oi, vi selger jo som bare det, og så... Folk, kritikerne elsker Borg-serien min. Bare sjekk, jeg tjener jo bare sånn... Jeg tjener flere millioner dager enn jeg nå, eller uka, eller måneden, eller hva det. Fantastisk. Oi, han er tilbake. Da, research, kan jeg... Nei, jeg skal ikke researche, jeg skal traine han, ja. Train. Boost! Oi. Det koster litt å booste han der, men... Vet du hva, vi starter boosting. Vi skal booste han! Give him a boost! Jeg har aldri prøvd å booste noen før. Jeg får se hvor god han blir. Jeg håper han blir sånn super awesome god er nok. Ok, we just got word that Borge som... Two, which was recently released by Epic Fire, has rated up over 1 million sales på et large, mitt første large game. Det er fantastisk, det er veldig fantastisk. Skal vi se, oh wow. Boost are powerful tool that allow you temporarily increase the output of your stuff. Their most efficient and time strategy during the development of a game or during training. Boosts need to recharge before you can use them. You can activate the boost as soon as the restart process is complete, but you can also wait a little longer to further... Oh, wow! Så han må gjøre seg klar til å booste da. Så det betyr at nå blir han super mye bedre. Så det er jo fantastisk. Nå må jeg egentlig tenke litt. Skal jeg prøve å... Jeg tar medium boost til G3. Vet du hva? Jeg tror vi skal finne publishing deal. Det er et medium. Medium. Large til PC-en. Og det er government simulation. Og så er det dance. Hva jeg vil. Nei, ingen vil ha noe. Men jeg har lyst til å lage et nytt spill.
skal jeg prøve meg på noe nytt da? Hva topic er det jeg kan velge? Jeg vil ha... Jeg vil kanskje lage et nytt racing-spill. Jeg vil kalle dette her nå... Rally... Sport. Rally Sport kaller vi det. Det er et simulation, og det skal være... Ja, det er casual. A casual simulation for alle. For play system. Med Super Fire. Du Dimita! Jeg tror det ligger litt dårlig igjen! Du kan bare gi opp noe, Dimita. Jeg er allerede vunnet, mest sannsynlig. Skal vi se, Jeg synes du rister på foten min. Veldig merkelig. Gameplay. Veldig bra gameplay. Farmer, du gjør en veldig bra jobb, så du skal gjøre det der. Fire. Litt mindre stories in quest denne gangen, men det gjør ingenting. Skal vi se. Ok, jeg trodde all lyd forsvant, det er noe. Sånn gjør vi det. Så lager vi rallysport og alt sånn her nå. Oh wow, jeg fikk en 8 av en i teknologi der nå. Her sitter han og får boost. Tror meg han skal boostes. Når han skal train altså. Han skal boostes. Hvor mange er det som kommer og ser på meg i år der? Kom igjen da, kom igjen. Wow, 352.000. Ny rekord igjen. Hvor mange er det? Enda ikke en av topp 100. Vi trenger mer fans. Og dette spillet holdt på lag nå skal skaffe meg masse fans. Power! Ja, power. Akkurat epic. Power. Level size, vi har ikke så mye dialoger. Dialoger trenger vi. Eric Lindsay blir sliten av å jobbe så mye, så Fire, du skal få lov til å ta over jobben. På Artificial Intelligent. Eller vet du hva? Kanskje Patrick Oliver skal få gjøre det? At Caesar Crawford står for level design. Vi trenger nok enda til å gjøre bra design, ja. Så... Ja, vi kjører det sånn. Og Fire er kanskje ikke nummer én, men... Han er sånn overall. Altså, alt i alt er han kanskje best, så... Jeg får egentlig bare sitte og øve han litt. Se da, her har vi boost. Her har vi boosten klar, men vi skal ikke bruke han enda. Skal vi se da. Vi skal ha... Lyd. Litt sånn lyd. Jeg tror han Fire står for lyden i også. Crawford. Han skal ikke utslite seg, så vi kjører i gang med Farmer her. Og World Design. Rewind! Åja. Men da får vi ikke ha noe å gjøre. Yuna Chen står for World Design. Grafikken skal være veldig bra. Men A Farmer blir veldig sliten av det. Hvis vi gjør sånn da. Det kan gå da. Ja, dette her nå gjør vi. Sånn. Da har vi enda et nytt spill klar nesten. Borge som sto. Oi, 19,6 millioner tjente jeg på det. Woo! Og vent, jeg har ikke kjørt i gang marketing-campaign enda. Så, mye større hype. Sjekk hype da, jeg har 106, nesten 200 på hype. Hype øker. Og det stopper på 184. For det så er at hvis de venter for lenge med å slippe spillet, så vil hype forsvinne. Og det vil ikke vi ha noe av, vi vil ha et bra hype. Skal vi se. Kom igjen. Ok, greit. According to rumors, both Microsoft... Ok. Neste generasjon er på vei, ja. Og da skal vi slippe ut neste spillet. Ingen ting som går opp i level. Men det gikk bra forrige gang, da. Vet du hva? Skal vi ta og traine han her nå? Vet du hva? Nå har jo han et veldig bra boost. Her. Hva får vi på sportsspillet vårt? Eller, nei, sportsspillet, racingspillet. Ja, 7, det er greit. 8, veldig bra. Nå er det bare sånn, jeg vil bare få noen et bra spill nå. For, ja, dere vil ikke vite hva det er på vei til å gjøre. Skal vi se, engine requires... Oi, her er det sånn, det trenger visse ting.
Vent litt, hvor det står her dialoger? Oh, wow! Det er design som tels på dialoger, da vet vi det. Design på dialoger. På lyd så er det også design. Hva med stories and quests er det også design. Da vet vi det. Her ser vi, hva er det som er lurt å ha? Artificial, veldig mye. Der. Grafikk er sånn 50-50. Ok, den er grei. Kanskje det er det han skal bli best til, da, grafikk og lyd. Men da må jeg ta og trene litt mer. Product management, Epic. Det er det... Ja, han er veldig rask. Og så klart får jeg ingenting for design. Jo, Epic design. Some of our test subjects were recently exposed to some of your games, and surprisingly, they didn't go totally insane. Nice! My marketing voice tells me that making you this offer is a bad idea, but that's exactly why I want it. I pay you $200 to place some of our fine red painted exploding barrels in one of your games. What you say? Sure! Ok, greit, da skal vi ha Explosion Barrels. Skal vi lage et militærspill da, siden vi skal ha Explosion... Altså, Explosion Barrels. Eller det kan jo være et easter egg, det. Greit, da skal vi... Vet du hva? Siden Borge som sto gjør det så bra, så skal vi fortsette med den serien. Borget. Og Barrels. Siden vi skal røde Barrels, så... Ja, vi sier vi skal ha Red Barrels i spillet vårt. Hvor awesome ikke det? Ha! Red Exploding Barrels! Men vent litt, tilbake. Da er det vel kanskje ikke det beste å... Vent. Da bare lager vi et action-spill da. Vi kaller det her nå. Pang! Pang! Boom! Det skal være et militært action strategy game, og det skal være for PC, og vi skal ha Superfire Special. Og vi skal ha med Exploding Barrels, folkens. Hvor awesome ikke det? Og vi skal ikke skru på boosten enda. Stories and Quest. Vi skal ha litt mer på Stories and Quest. Vi skal ikke ha med steering wheel, men vi skal ha med mouse. Vi skal ha med en mus, altså det er jo datamus, så det er viktig. Vi skal ha mer på Stories & Quest. Gameplay. Gameplay er vel litt sånn begge deler, så jeg vil at Fire skal stå for det. Stories & det er sant, det er mest på design, så det får en Cecil Crawford gjøre. Abraham Farmer. Engine. Litt mer på engine. Engine skal kanskje være det øverste prioriteten her nå. Så Farmer får litt ekstra jobb, men det gjør ingenting. Sånn gjør vi det. Kom igjen! Åja, Patrick Oliver. Vi booster en Patrick Oliver nå. Jeg vet ikke om han hadde noe sånn spesielt å gjøre, men vi booster han. I hvert fall, vi ga han litt boost. Så sender vi opp marketing på dette spillet. Vi skal ha marketing. Dialoger, litt mer dialoger. Hvem er det som gjør det? Det er en Patrick Oliver som står for dialoger. Men det er feil. For det er jo ikke teknologi. Det blir mer enn Johan Chen som bør gjøre den jobben. Eller, nei, Jeremy Soto, han får ta nok på det siste. Level Designs, det får han Crawford stå på med. Artificial Intelligence gjør han Patrick Oliver egentlig ganske bra, men vi skal med der. Litt ned på Level Designs. Bare litt. Dette er et helt nytt spillområde for fansen våre. Eller, ikke helt nødt, jeg tror jeg har laget noen lignende spill. Oh wow! Rally Sport selger jo fortsatt. Rally Sport, haha! Så er det sånn, det selger jo ufattelig mye. Bare se. Jeg bare ser at det går hele tiden nå. Skal vi se. Ahaha, jeg klør litt i øret. Åh, så deilig det å klø i øret. Nei, det er ikke deilig å klø i øret. Øret er ikke morsomt å klø i. Fire, sliten, så han kan ta lyd. Lyd kan han så få. Litt mer lyd.
Abraham Farmer, sliten, han har grafikk. Så hvem er det som skal ta grafikk? Vi trenger egentlig en sui. Grafikk kan gå litt nedover da, men da er det vel kanskje ikke rett å bare sette han fire inn på den. Farmer på sound vil vi ikke ha, i stedet for vi vil ha en Jeremy's foto. Og en Eric Lindsay har ikke vi brukt denne. World design. Nei, vent litt, design. Lindsay, du får stå for grafikk. Så tar vi litt ned på verdensdesignet. Sånn gjør vi. Her har jeg helt glemt å bruke den beste personen i teknologi. Ah, Epic, du er noob. Men jeg vet jeg er noob. Men ikke kall meg noob. Jeg er en god noob. Eller jeg er en god noob. Nei, jeg vet ikke. Så vi ser. Vi bare... Kom igjen. Bare sjekk alt som flyr inn her nå, da. Kom igjen. Få vekk alt med bugs. Get away the bugs. We don't want any bugs in this game. Ikke sant? Vi vil ikke ha bug-jettespill. Ingen vil ha bug-jettespill. Vi vil ha super-awesome spill. Sånn. Ny rekord med teknologi, denne grei. Og så snakkes vi faktisk til neste gang. Det blir så klart... Ja, vi får se hva tid det blir etter... Åja, vi reviewer den først. Ni! Pang, pang, boom! Det er så fantastisk. Det er så fantastisk. Mamma, jeg greide det igjen. Jeg lagde et nytt fantastisk spill. Men da snakkes vi til neste gang. Til da, Epic FHI over og ut. Ha det!